Ja, da står vi her. Stjørdal Motorshow. Nils, du er fra klubben. Herre, Nils Kristian. Jeg er leder i Gaudal Gatebil. Lokalklubb i Froppe i Gaudalen. Gaudalen? Ja. Og har du holdt på klubben lenge? Klubben ble startet i 2005. Så det er snart faktisk 20 år. Snart 20 års jubileum? Ja, det er det. Det er bra. Det er bra. Og klubben har levd fint i alle år? Ja. Jo, det har vært bra. Plass mellom 20 til 60 medlemmer hvert år. Det er veldig bra. Respektabelt. Nå når du står her på Stjørdal Motorshow da, med så mye fine biler, så stiller dere med 4 stykker, som er veldig bra. Det er det. Og det er jo ikke bare her dere stiller ut. Dere stiller jo ut også på... Ja, vi har jo jant på gatebil hvert år, og så har vi vært på Oslo Motorshow. Det har vært i 2 år nå. Så her er jo tredje året på Stjørdal nå. Nei. Tredje året på Stjørdal? Ja. Mange år har dere vært på gatebil da? Det siden vi startet i 2005, det. Nei, kjempebra. Jeg har jo mange gode minner fra Gaudal Gatebil sin tid opp igjennom meg også, selv. Så hva vil du si at det er ditt beste minne i en sånn klubb som det er? Nei, det må være faktisk på gatebil på Våler og Rudskogen. Du har mye biler, god stemning og ja, litt tull og fanteri. Det må være med. Ja, det skal jo også sies det at Gaudal Gatebil er jo godt kjent for full og fanteri. Ja. Det har vært mye gøy opp igjennom tida der, og ikke minst god stemning i klubben generelt. Men det skal også sies at klubben har jo over kåret til årets gatebilklubb mange år. Har du egentlig tellinger på hvor mange ganger dere har dratt av med denne pokalen? Nei, faktisk ikke. Det har jeg ikke oversikt over, men vi har tatt den ganske mange år, ja. Så ikke en ting over klubbpokalen, men så er det mange medlemmer som har fått en individuell pokal på bilen, da. Ja. Så er det høyt opp i gamet der, da. Ja, det er respektabelt fra en liten plass som Gaudalen, for å si det sånn. Ja, vi sier det. Jeg synes det er veldig artig å se det miljøet som bygges opp. Og der her har vi jo hatt med oss folk som har akkurat så vidt passert 18. De har startet å bygge biler mest av før de var 18. Ja. Og du selv, for å si det sånn, har du mange biler du? Nei, var det jo. Nei, en plass gjennom 5-6 biler, vet du. Ikke sant? En god leder av en gatebilklubb, man kan ikke stå uten bilene. Sist du sjekket, så får du med 1,5 biler. Ja, jeg har det, vet du. Jeg står hjemme i fjøset nå, men jeg står godt parkert der. Hva har du bak i den halvdelen av den bilen din? Det er hovedsakelig stereoanlegg og litt TV og ja, egentlig showhenger da. Nei, veldig kult. Det er veldig kult. Gaudal Gatebilklubb, det er jo en klubb som har vært eksisterende i mange år, som Nils sier. Og de gjør jo veldig stor og fin figur her i Stjørdalen. Og har gjort det egentlig over hele Norge i lengre tid. Vi har jo også folk som har vært i utlandet som har fått pokaler for biler og sånne ting. Så dette her det er et godt miljø. Og det har vært god stemning i over lang tid. Så hva er grunnlaget for å liksom få med seg å være medlem i en klubb da, sånn som det her? Nei, det er jo bilinteresse generelt, det må jo være naturligvis da, og så er jo en stor kameratgjeng da, som fær sammen. Og jeg er på treff sånn, så blir jo, så alle har samme interessen, så blir det jo fort kjent og sånt da. Det er lett å treffes og samles da. Ja, det gjør det. Og hvertfall når du har en så god stemning som igjen i klubben her. Ja, det var bra med å bli dårlig da. Det ja. Skal også sies det at det er jo god stemning mellom alle andre gatebilklubber. Så vidt jeg så var det dere havnet på en andreplass på kåringa her en gang. Og hva skjedde da, Nils? Nei, vi har jo den lokalklubben på Våler da, som heter Galicious. Det var ganske fight med dem mange år, og så når vi tok, eller de vann over oss da, så måtte sprutes ned med champagne da. Så det er jo intern kamp der da. Det er litt artig. Ja, det er veldig artig. Det er veldig artig. Og det er utrolig artig også å se den interessen folk har for bil, og en så liten dal som Gaudalen. Og den store interessen som er nå, og du kan jo se blant annet når jeg startet der, så var vi mye på Passat, og vi har alt. Alt egentlig. Alt fra Passat til det du ser bak, som er Lamborghini, Porsche, Audi, Mercedes. Det er liksom ikke en sånn standard i klubben. Nei, det har vært bra mangfold. Det har vært det. Så, veldig bra at ikke alle har det samme bilene, ja. Det som er viktig. Det har litt vært viktig. Ja. Aldersgruppe i en sånn klubb som det er, da?
alt fra 18 til, ja, for sånn nå. Nesten opp under 60, tenker jeg. Det sier litt. En bilinteresse, det handler ikke bare om hvilken aldersgruppe du er i, for å si det sånn. Du er like interessert i bil om du er 18 år, eller om du rett og slett er 70-80 år også. Ja, det er viktig, og det er artig. Veldig artig. Ja. Skal vi ta en liten titt på de bilene som vi har her også, Nils? Da står vi her med Jomar, og en meget fin Mercedes. Hva er valget ditt for at du har gått på en Mercedes? Nei, jeg har bestandig hatt sansen for 190'en da. Og når det først dukket opp igjen til salg som har skjedd etter lenge, så måtte den bare kjøpe. Det skjønner jeg godt. Kan ikke du fortelle litt om Mercedesen din, og hva slags Mercedes det er? Hva den er for noe? Jo da, det er nå en originalbil, 2,3 16-ventiler 190, fra 85. Vi har jo fått sånne og, Andres gatebil. Jeg har ville holdt den så original som mulig, på grunn til å føle at det ikke er nødvendig å gjøre så mye med den, rett og slett. Og det er nå, ja, utenom understell og felg, så er alt sånn som det skal være fra fabrikk. Det høres jo kjempebra ut, og vi ser jo denne bilen her. 580-modell, sier du jo. Og den er ganske fint å være en 580-modell. Den har jo ikke gjennomgått en full renovasjon eller en opppussing, den her. Nei, enest nesten hellakering i 2020, men utenom det så er det minimalt som er endret på, ja. Stort sett alle delene er fra 580 også. Og som medlem av Gaular Gatebil, da, er du med på mange utstillinger med den her? Ja, det blir noe fort når utstillingen løper et år i den, og obligatorisk da, med gatebil både på Våler og Rudskogen i hvert fall, og så ja, det blir noe fort noe mindre utstillinger i løpet av sesongen også. Ja, ikke sant. Det skjønner jeg jo godt når du har en såpass bil, for å si det sånn. Det er ikke noe tvil om det. Hva vil jeg si, når du ser på bilen her da, hva er din favoritt med bilen her? Nei, altså, det er liksom noe med linjene og formen da, på bilen som gjør at den selv om du kan se at en gammel bil så er samtidig litt tidløst på et sett og vis, vil jeg si. Det har du jo helt rett i. Det er jo veldig tidløst når du mye ser på den. Det er jo det. Og hvis du ser tilbake i tiden når Mercedes 190e var på topp, så var jo mange av dem. Det var jo en del av dem rundt omkring. Men nå så finner du ikke mange av dem lenger. Så jeg vil si at det å ha en sånn en, som det her stående, det er en god sparebørse det. Ja, nei, jeg tror ikke det er noe tapsprosjekt. Nei, jeg tror nok at så lenge det blir tatt vare på, så går nok verdien bare oppover, ja. Hvordan er det å kjøre en sånn som det her, da? Ja, altså, det er jo en liten bil, da. Ganske lett, og for så vidt, så er det jo litt sånn, det er artig bil å kjøre. Det er jo ikke sånn kjempesprek, men når det ikke blir så mye vekt, så er det ikke kjedelig å kjøre, nei. Nei, det har du helt rett i. Det her er jo ikke kjedelig å kjøre. Og det er jo stas, for det er jo standsmessig, det her. Ja. Og sånn som den her nå, jeg hørte ryktet til at du skulle egentlig stille ut her i fjor. Var det ikke noe av det? Nei, jeg skulle stille ut her i fjor også, ja, med samme bilen, men dagen før så hadde jeg nettopp vært ferdig med polering, og så fikk jeg besøk, og da, når besøket da for, så ble det rygget på i fronten. Og det må være kjedelig. Ja, det var ikke noe artig det, men det er fort gjort da, sånn som skjer da. Det er fort gjort, det er det. Det er det, men jeg må si det sånn, en utrolig fin bil. Så strøkent. Takk for praten. Jo, selv takk. Vi er her på Stjørdal Motorshow. Vi er fortsatt hos Gaular Gatebil.
Nå står vi ved en Lamborghini Huracan. Der en Performante. Det altså bilen til Jostein Flatås. Og han medlem av Gjeldal Gatebil. Dette en 18-modell. Og det veldig strøkent, for å si det sånn. Dette nok de fleste gutters lille barndomsdrøm å kunne komme seg opp og få tak i en sånn som dette en gang. Nå har jo da altså Jostein vært en del av Gjeldal Gatebil i mange år. Han har hatt veldig mye forskjellige biler. Og nå har han altså gått for det gliset her av en Lamborghini. Denne her har god kjørekomfort, fordi om det ganske lavt, som å kjøre en go-kart, for å si det sånn. Men jeg tror nok det at drømmen har opp gjennom tida, den har den endelig oppfylt med å kjøpe seg en sånn som det her, for å si det sånn. Og bare som dere ser også, dette her, det et prakteksemplar av en bil. Da står jeg her med Vegard, som medlem i Gjeldal Gatebil. Med litt av en bil vi har i bakgrunnen her. Du kan få fortelle litt om bilen din selv. Ja, det jo en 993 C2. Som bredda med skjermer og litt forskjellig. Som en GT2 originalt. Jeg skjønner godt det tok litt lang tid med foliering på den her. Du ser både den fargen du har valget og for å få det her til å stemme med skjermene. Ser for meg at det var litt demontering for å få folien til å fungere også. Ja, vi har måttet demontert hele bilen igjen for å få folien ordentlig fin da, rundt kanter og litt forskjellig. På denne bilen her så er det jo ikke akkurat noe Tesla, det går det å gjort på en dag, men jeg har jo brukt tre vekker på kveld og nattestid for å få den ferdig til i dag. Artig, artig. Hva som årsaken til at du velget den liveryen her? Nei, jeg synes det egentlig, jeg har sett en del på det og googlet litt og holdt på lenge da, for å finne ut hvordan jeg skal ha det. Og blåfarge der synes jeg popper bra og er fin da. Den tar seg bra ut i sola og stuket på den ble ganske så bra. Ja, det ble det. Det er det ikke noe tvil om. Det er en jævlig kul bil, skikkelig fin, utrolig gjennomført. Hvor lenge har du hatt den? Jeg har hatt den i 2 år nå. Så har jeg ikke rukket å bruke den så mye heller. Jeg har vært på en liten Norgestur enast, og etter det så har den stått inn uten motor, og så har jeg vært ut med den jeg har fått gjort rent, og ja, svettet av litt olje og sånn, så har jeg fått ordnet opp sånn ned tipptopp da. Så her har vi jo gått grunnig til verkstad, for å si det sånn. Ja, det har gått noen timer da. Har du brukt noen timer på den? Det er litt mye hobby, og så kommer ingen bilde, så... Ja, for dette her, det hobbyen, for å si det sånn. Ja, det en av hobbyene, skulle du si, så det... Ja, nei, det artig, synes jeg, å holde på. Å komme i garasjen og få begynne å gjøre litt sånn bilting, så... Det synes jeg artig. Hva som årsaken til at du velget den bilen her? Nei, det har vært drømmebilen i mange år, da. Det var 993 karosseriet, og så... Pluss at du får det kittet her, det GT2-kittet, så det synes jeg synes det er noe av de fineste bilene som går på, som er registrert. Det er ikke noe tvil om det. Det som litt artig med Porsche da, det jo litt, når du skal velge hvor enn motoren igjen. Ja. Der har Porsche litt annet enn mange andre biler. Ja, det er jo ikke noe motor fremme her, det har du lite handskrom, skal vi si, nesten bare, men det går godt å kjøre en Norgestur, så bare du velger med omhu hvor du skal ta med. Du har ikke med noen kone på den turen, eller? Ja, da var med på tur også. Og fikk beskjed om å pakke ordentlig? Ja, og jeg måtte ta en tre runder med kofferten for å få ut hva du kunne ta med seg, da. Men det ble en fin tur. Ja, det er gøy, det er gøy. Tusen takk skal du ha.
står vi her att med bilen til Lars Eriksen. Og du Lars, her må du forklare meg. Dette bilen har jeg aldri sett før. Nei, det er en bil som er, det er ikke så veldig mange av dem. Da. Det er en bil som ble laget i 1997 og frem til 2001. Det er ikke så veldig mange av dem i Norge, men det er en, Prowler, Chrysler. Det er en 2001-modell. Men vil jeg si at herrene her, kom de sånn ut noenlunde sånn når de var fra fabrikken, eller har du gjort noe? Jeg har gjort noe, men jeg har ordnet sånn at døren går opp og, på viset her, i stedet for at de slår utover, sånn som vanlige bilder gjør. Det er litt for at jeg skal komme lettere ut og inn av bilen. Og jeg har gjort litt en sånn customisering i fronten og på siden av bilen. Så at rent bortsett fra tilpassning til rullestolbruker, så er egentlig denne bilen det er nok så original. Den er veldig original. Det. Helt til vi kommer til det som henger bak. Ja, da, bak. Da begynner vi å... Da er det en henger bak, ja, som er en kopi av bakenden på bilen, bare at den er krympet 25%. For det er ganske minimalt med bagasjerom i selve bilen. Så da har du litt ekstra bagasjerom bak her da. Og så det skjer noe spesielt ut der innretningen for å feste fast den sykkelen bak. Ja, det er et sånn hjemlaget stativ som gjør at jeg klarer å få med meg sykkelen. Jeg kan rulle opp på egen hånd og kan dra med meg rundt hvis jeg skal fære på ferie. Det er et stativ som tippes opp sånn at jeg får opp bagasjeromslukka på tilgjengelen. Men det er klart det når du skal, det høres så enkelt ut, lage seg et stativ. Men du skal lage deg et stativ som passer til dette her. Når du skal på utstillingsnivå, da er det ikke bare å lage seg et stativ. Ja, det var litt tenking før vi fikk dette. Men den endelige kompis da, som tok og hjalp meg å få lage dette her. Ja. Det var en utrolig fin ekvipasje da. Men er du mye på utstillingen med det? Aldri vært på utstilling før, så jeg ble forespurt om å komme på utstilling og vise det. Ja, det var bra. Men det er ikke nok med det, du har jo en goding som står bak her også. Ja, det er en Mercedes AMG GTR. Det er en racingbil da, fra 2021, som du er mer spekket å kjøre på bane med. Åja. Så der også er det et gassbremsholdtak på samme vise som inn i bilen her. Så at du gasser med å dra en spakke bakover og bremser med å skyve den forover. Det er samme innretninger i begge to. Men jeg må nå spørre, jeg som er amatør, er det der en bruksbil? Det er en bruksbil, ja. Den kjører på butikken, er du? Nei, jeg gjør ikke. Nei, jeg gjør ikke det, du. Nei, jeg gjør ikke. Nei. Men det er en bil som det går an å kjøre etter veien med, det er ikke bare en banebil. Nei, nei. Det er det ikke. Nei. Nei, men hvem er det du bruker mest av, da? Begge bilene er godværsbiler. Men det er kanskje her enn her, den Prowleren jeg bruker mest. Men der er mer tenkt når jeg skal ha en tur på en bane og kjøre og sånt. Ja, ok. Og du er en av turene på bane, eller? Jo, nei, det har ikke vært noe mye, nei, men jeg tenkte det skulle bli mer nå enn jeg har fått inn her en dag. Ja, ja. Men hvordan synes du stemningen er på messa her da? Nei, jeg synes det er godt besøkt, og det er veldig mye nytt, så at vi har fått det så mye bra i Trøndelag, det er imponerende. Ja, også det at jeg var i fjor, ja, det er ikke en eneste bil som jeg kjenner igjen fra i fjor. Det er bare nye. Ja, nei, de har vært veldig flinke, arrangørene, og skaffet mye bra. Så all ære til dem, altså. Ja. Da må vi si takk for å prate med. Takk det samme. Ha det bra. På Stjørdal Motorshow så har vi stort variasjon av biler, alt fra gammelt til nytt, alt fra Santander-klubben, gutteklubben Grey, til noe litt mer humble, men som selvsagt, jeg regner med dere her har tatt tid å få til, William. Ja, vi har jo hatt noen timer, men det har vært et veldig artig prosjekt. Det kan gi litt mer blanke og ja, lavterskel.
trenger ikke være så nøye på detaljer og noen ting, så det har vært et artig prosjekt. Det jeg synes er veldig gøy å se da, på Stjørdal Motorshow er at vi tar inn det som på det internasjonale språket kalles for rett style, som Ladaen her representerer, den Lada 2106. Og det er jo litt viktig å vise bredden, for at sånn som vi er nå som står her, vi har jo begynt å passert myndig alder og vel så det. Og da er det litt greit å kunne få rekruttert ungdommen. Og det er ikke alle sammen som har råd til å kjøpe seg en, ta seg opp lån på flere hundre tusen og kjøpe seg en fin og flott bil, men som må starte en plass. Du startet jo en plass du også, men det som er artig med her da, det er jo det at det jeg synes personlig det er kulere med det her enn en Santander-bil til 1,2 millioner. Uten tvil. Og det, jeg tror ganske sikker på at det er den billigste bilen som står i hele hallen der. Men på langt er det den bilen som har minst oppmerksomhet, så... Kan du fortelle litt detaljert hva du har gjort da? Jo, bilen ble jo parkert på et jorde i 97, ja. Og der skulle bli vrak. Så en slekting bare plukket den opp og skulle levere den. Dit kom den aldri. Og så er det noen ene som har kjøpt den i mellomtiden her og tatt av litt understelle på den. Alt er byttet ut, i understellet, og i fjor så kjøpte jeg en, og fikk ordnet resten. Så ble den EU-godkjent for aller første gang. Ja. EU-kontrollene kom i gang i 98, så den er EU-godkjent for første gang nå, og er EU-godkjent og gikk gjennom med null feil. Nå er jeg litt nysgjerrig på, du har kjørt den oppover, og hadde den på henger. Nei, nå, vi hadde litt for mange biler skulle være med, så nå ble den på henger sammen med den gule siden her, med dobbelt bilkaller. Det står også en gul Lada ved siden av, som er en, det er vel en 2107? 2103. 2103? Ok. Ja. Og du kan jo nevne den også, for der også forstod jeg at det var en litt spesiell historie der også. Ja, det er en tidligere eneiers bil. Satt 20 år på låve før Lars her kjøpte den, og nå er den godkjent med luftsenk. Godkjent med luft, ja. Det liker vi. Altså i forhold til den ser jo bedre ut enn den nye bilen her da. Ja, den er dønn strøken, så den har jeg tatt av forrige vinter og pusset ned til metall og markert opp at nesten alt er nytt. Hvordan er det å få tak i deler av den sånne da, når vi ser hvordan Putin holdt på nede i Europa? Nei, faktisk er det nesten like rett som å kjøpe deler til Golf 5. Det bestiller deler fra Estland. Det er flyttet fra Russland og til Estland, og delutgangen er helt super. Man kan kjøpe hele bilen i deler. Ja, ja. Har du noe du har lyst til å vise oss, som er litt sånn sært? Ja, tenk på bilen her. På bilen din, ja. Eller vil du helst ikke se noe med? Jo, nei, altså. Nei, men bilen var delvis nedpusset når jeg kjøpte den. Så vi måtte jo bare følge stilen. Og vi skulle på Oslo Motorshow i fjor høst. Så tenkte jeg litt hvordan folk kom til å reagere på russisk bil. Så jeg tenkte da skal vi komme i forkjøpet, så motorrommet er jo da lakkert i ukrainske fargene. Åja, men det liker vi. Så vi skulle komme eventuelt noe kritikk i forkjøpet da. Ja. Det er jo fort gjort at det kan komme litt sånn, men er det, altså, jeg kan litt om bil. Lada er ikke den beste enn på. En 2103 og en 2106, hva er forskjellen her da? Nei, det er jo en oppdatering sport, som vi kaller 1500 sport, og det er en 1600 L, så det er mer altså, luksusversjonen ja, av Lada. Ja, ja, ja. Og at det er jo mer en familie, som er en familiebil. Og 06'en har mye deler fra Niva. Ok. Så de deler jo, Ladaen deler veldig mye deler seg imellom. Men det vil jo si at en sånn er ganske sterk på hjuloppheng og sånne ting, da. Ja da, det er jo laget, for det er jo basert på Fiat 124. Ja. Og det er jo noen 800 oppgraderinger fra Fiat'en til Ladaen, ja. Med stort sett forsterkninger. Bra, bra, bra. Du er jo her sammen med Valdres gatebil, og det er jo imponert over. Dere har jo et stykke å dra. Ja da, det har vært nesten 50 mil oppover. Ja, med mange biler. Ja, jeg har tre biltraller, hvorav en er dobbelt. Og, ja. Skal vi ta en liten titt videre da, for det er jo ganske stor kontrast her mellom en Lada og en Corvette som står her. Ja, det er jo den eneste Corvette setteregnen i Norge.
Åja, så da det ekstra sært da? Ja, det veldig sært. Det finnes, den her finnes det to eller tre i hele Europa. Oi. Eieren hadde ikke mulighet til å være med, så jeg kjørte den oppover for den. Så, ja, det var vanskelig å si ja til det. jeg tenkte ikke veldig mye tid på å tenke meg om. Nei. Og, så i folket mitt har nok vært nok litt lei meg i tunnelene, for det har ikke vært én tunnel ute på Ådreng. Nei, her er jo en herlig bil da, den har jo, Corvetten har jo nå kommet med midtplassert motor. Ja, han, men der er det jo, det er jo øynene som ser, jeg vil nok forstå det sånn at de fleste han fortsatt foretrekker den klassiske Corvetten da. Absolutt, jeg er helt enig, men han her, han har også en C8. Åja, ja, artig. Ja, så, men den er veldig lettkjørt, altså, det blir nesten som å kjøre en Yaris i forhold. Den er så lettkjørt, mens det her prøver å ta livet av deg. Ja, det her er jo vel turbo- eller kompressormata. Jeg supercharger 780 hester og 970 newton. 970 newton da, folkens, det er sånn cirka 5 ganger mer kraft enn i en vanlig familiebil da, når du gir gass. Så skjer det ting du sitter ikke og venter på. Venter ikke på at ting skal skje. Nei, når du har full trykk her, så da skjer ting fort altså. Nei, men spennende. Skal vi gå til en av de... Ja, Lars kan få fortelle litt om klubben og de andre bilene. Da snakker vi litt med Lars som står opp med en Ford... Escort MK2. Escort MK2. Så takk for praten. Yes, hyggelig. På Stjørdal Motorshow så har vi bytt biler, og nå har vi snakket litt med en William i Valdres gatebil om de bilene de har med seg. Han Lars her kommer også fra Valdres gatebil og har reist langt. Det blir en lang helg på dere, for dere skal kjøre nedover igjen i kveld. Ja, jeg vil hjemme i 4-tida i natt, tenker jeg. Men alt for en brennende interesse, vil jeg tro. Ja, det er veldig gøy å vise seg frem så langt hjemmefra, på en måte. Så det å stå her og snakke om alt vi driver med er veldig, veldig gøy. Det her var jo en bil som feller smak for de av oss som har passert konfirmasjonsalder. Det her har vi jo sett på alt av rally stages over hele verden, og en MK2 Escort, den er jo ganske spesielt. Den her, den er jo helt nydelig, og den her regner med vanlig gatebil registrert. Det er den, og den er, vi har den med oss her i dag, for det er samarbeid med eieren av denne bilen, er jo en aktiv del av vår klubb. I tillegg så har vi han som sitter og airbrusher bak her, har jo da lakkert og gjort det her, og det som ser ut som klistermerker her, det er ikke klistermerker. Alt er lakkert ned i lakken. Så det ligger noen, det ligger vel fort en 3-4 tusen timer i denne bilen. 3-4 tusen timer? Ja, ok. Nei, men det sier jo litt om nivået på bygget også. Motormessig og sånn, er det da Ford, eller er det Lotus, eller vet du? Det er en litt oppskremt Ford-motor med doble Weber og... Så det er jo, den er bygd for å kunne vise seg frem og lage litt leven. Ja. Ja. Veldig artig. Vi kan jo bare fort gå videre igjen til... vi snakket jo tidligere her med William om Rat Style. Ja. Det var jo den Lada 2106'en som en William eier. Her har vi jo også en litt interessant historie med den Vauxhallen her, som mange i Norge vil forbinde med en Opel. Ja. Har du litt sånn gøyalt å fortelle her også? Ja, dette er jo som mange sikkert kjenner til navnet Bjørne Harry Olsen sin bil. Som også har blitt en veldig god venn av klubben og et aktivt medlem i mange klubber egentlig. Så denne her skulle hun bytte noen hjulbuer på en gang. Og så sto og sveisa og så syntes hun det ble mye røyk inn i verste. Så bilen heter Brenten, og det er av en grunn, for den har brent. Åja, den har brent, ja. Ja, hele bilen har brent, og hele garasjen til Bjørne også har brent. Så det som er litt artig med akkurat denne bilen er at når brannen var slukket og brannvesenet forlatt åstedet, så var den jo ganske trist da, men så satt den seg inn i bilen og vrei om nøkkelen, og da lyste de framlampene, og da bestemte den seg for at denne skal redde. Ja, ok, ja. Men her er det en godkjent bil med skilt og kan brukes, selv om kanskje mange vil spekulere på om det er lov. Denne er hjulkjørt fra kapp og hit. Fra kapp og hit, ja, akkurat. Ellers da er det originalt, sånn motormessig og
Stort sett originalt, så vidt jeg tror alt egentlig er originalt, ja. Med unntak av senk og felg. Mm. Og satt sammen av mye deler som han har liggende. Ja, så han er jo ganske kjent i miljøet, han eieren her da. Ja. Sånn ellers, Valdres gatebil, er dere en stor gjeng? Drar dere rundt på treff generelt, eller er det... Hoved- og hjertebarnet vårt er jo den garasjen mekkeklubb for ungdom. Det er jo det som har blitt vår hovedaktivitet. I tillegg til å drive Valdres gatebil som en vanlig inkluderende bilklubb, unntatt merker. Vi har ingen spesiell fokus. Du kan komme i denne, eller den rasebilen som står lenger bort her. Alle er velkomne, og det er liksom vårt mantra, da. Inkludering og jobbe med unge og jobbe også med voksne når det kommer på det å ha det bra og føle seg velkommen og ha et miljø. Da er du jo inne på noe som er veldig vesentlig og som er veldig viktig for oss som er bilinteressert. I dagens samfunn så er det fort gjort å glemme kanskje dem som er i starten og som kanskje ikke har økonomi til å starte på toppen. Og da er det greit å kunne inkludere, som du sier, ja. de yngre også, og kanskje la dem få prøve å teste litt. Og kanskje få revet noen bort fra den der PC-skjermen. Ja, ikke minst. Hos oss blir ungdom helt ned i 6. klasse møkkete på fingrene. Ja, det er herlig. Ja. Ja, det er herlig. Da sier jeg takk for praten. Takk skal dere ha. Da er vi tilbake på Stjørdal Motorshow, og nå skal vi snakke med en av Norges mest kreative karer innenfor bilbygging. Han har jo vært omtalt, den Steinar, i det meste av media, både på nett, i blad og magasin, både i Norge og hele Europa. Det jeg er litt nysgjerrig på nå, Trondheim TV er veldig nysgjerrig på om vi kan få noen sånne små ting som ikke har blitt fortalt før, da. For det, som sagt, mye er sagt, men jeg regner med at Steinar har fortsatt noe på lur. Ja, Steinar? Vet du, det som er da, med bilen, hvis jeg skal fortelle alt om bilen, da blir det et veldig langt program, tror jeg. Ja, nei, da, men de serverer mat. Ja, det er bra. Nei, altså, det er jo en del ting, sånn små ting som kanskje ikke alle vet. Det står at jeg har brukt noen deler, sånn og sånn, men det er jo hvordan og hvorfor jeg gjorde det. Så, det er interessant. Ja, det var det, vet du. Mm. Ja. Så, og det er jo veldig viktig for bilbyggere videre, og vi har noen arvegods med oss også, som vi skal liksom dra frem etter hvert. Absolutt. Ja. Men for dem som kanskje ikke har fått det med seg fra før, hva slags bil er det du har bygd hjemme i garasjen? Det er egentlig en Steinar 10-årsbil da, sånn sett, men i utgangspunktet som du ser den, så ser den ut som en Lamborghini Aventador. Men når du begynner å kikke litt nærmere på den, så er det så mye annet som er bygd her, som ikke de har. Så jeg har jo brukt kreativiteten min da, for å få til en egen bil på en måte. Sånn sett, men for dem som ser den bare sånn stående så alene,
så ser den ut som en Lamborghini. Ja. Er det ditt første bilbygg, eller har du erfaring med det fra før? Jeg kom på da jeg var guttungen og fikk førerkortet. Så kjøpte jeg meg en bil, og det var jo... Den varte ikke så veldig lenge, for å si det sånn. Det var naturlig årsaker, kanskje? Ja, det var det. 18-åringen? Ja, 18-åringen og grusvei og noe trær. Ja, det var sånn var noe det. Ja. Så, og da kjøpte jeg meg en Volvo, sånn varevogn, altså duett. Og den, for at jeg synes dere svenskene, vet du, de hadde jo dere EPA-traktorene. Og de synes jeg var så kul. Likte trekanten, du? Ja, den hadde jeg inn i byen. ja, det hadde jeg. Men der, og da gikk jeg i bilskolen, og da fikk jeg de sveisekunnskapene og sånne ting, ikke sant? Så jeg tok med meg det prosjektet på skolen, og så gjorde ferdig da, sveisejobben på skolen, da, for å gjøre den ferdig. Og det er jo, ja, først. Ja, først på 80-tallet. Ja, vi snakker 45 år. Altså, ja, 45-50 år. Ja, ja, ja. Ja. Så du har lært litt siden da? Ja, litt i randet. Ja, vi ser jo det da. Men Lamborghini har vært med meg hele tiden. Ja, for dem har vært, du har hatt jammer med dem hele veien. Nei, jeg har hatt det i bakhøvet. Ja. Helt siden 80-tallet, når filmene Cannonball Run, vet du, 1 og 2. Ja, ja. Ja, åh, fin lyd. Ja. Så sånn er det da. Verdens mest episke åpningsscene i nesten hvilket som helst film, det. Ja, ja, det er det. Det er det? Ja, det er helt utrolig. Så, men ja. Tok det lang tid her, her da, fra du begynte å planlegge oppe i hodet til du hadde skilt på når du var ferdig? Jeg begynte å skrive søknaden da, på januar 2014. Da var den Solvik Olsen kom med at nå kan du få lov til å bygge din egen bil. Da begynte jeg med søknaden. Da ble jeg ferdig med den, da, ja, mars da, samme året. Og så satt vi i gang da, og fikk tett samarbeid med bilsakkyndige, og det er veldig viktig. Da hadde du hatt dialog med dem på sluppen i Trondheim, eller? Ja, ja, på sluppen i Trondheim. Og fikk en kjempefin dialog, og vi har diskutert fram del for del. Så alle delene er jo nedskrevet og satt i system da, så det er jo en delekatalog for bilen da, sånn sett. Så byggeprosessen har gått videre, og reisen har vært lang. Den har vært verden over. Var det sånn at du endret han som støpet karosseriet, var det sånn? Nå, jeg måtte endre det, for at det som jeg egentlig gjorde en avtale først, det var ikke bra nok. Nei. Så da endte jeg opp i Mexico da. Ja. Så han fikk en god dialog med. Ja. Sånn altså. Og det var jo da en prekutt, kan du si på en måte. Så jeg har jo forfinet det og endret ting da, ja. Sånn er noe det, så, ja. Maskinisten da, som vi har, puttet, det er, her er jo en midtplassert motor. Ja, det er jo det. Det er motoren da ligger bak førersetet i bilen. De fleste av oss er vant til å ha motoren foran oss. Her ligger den bak. Han nevnte jo trekant til der, men maskinisten, hva er... Hos produsenten, og så regner jeg med at du har ikke bygd den motoren selv. Nei, det har du plukket fra hylla. En Lamborghini synes jeg skulle ha hatt V12 her. Og jeg måtte jo ha en V12. Ja, men denne V12-eren til Lamborghini, den var jo for det første kompleks, og så er den så kostbar. Så lommeboka mi, den er ikke djup nok da. Og da fant jeg ut at BMW på 90-tallet, passet bra, og da er det en M73 som heter da, den modelltypen av motor. Som ble levert i BMW 750, for eksempel. Ja. Så det er en kurant motor, og det er jo som et urverk, det vet du. Ja, det er ikke tatt ut for mye hester, eller sånn at det har en god levetid i tillegg. Ja, god levetid, og så som jeg ser at han er som et urverk, da, så veldig stabil og fin og fær med da. Ja. Og der matchet du deg med hva slags girboks og diff og sånt brukte du da? Jeg måtte jo ha en girboks baki der da, så ble det jo begynt å være kort om plassen. Ja. Så da ble det girboks fra Audi A8. Ja. Framhjulstrekk ble levert i hver en gang. Ja, ikke sant. Så, videre da, hva, i forhold til sånn som noe så enkelt ting,
Du har jo Stetti logoen din som du har laget deg. Ja. Den har du laget selv, ikke det? Både design og laget den ferdig i... Sånn som man, du ser den her, ja. Det var jo en materie, for jeg har aldri støpt noen ting i hele mitt liv. Så tenkte jeg, jeg må prøve på tinn da. Ja. Ja, så det ble 3D-printet en modell, og så tok jeg avstøpningen av den, så jeg fikk forma. Ja. Og så var det å begynne å forske på det tinnet da. Så det var nede i garasjen det med skjea over brenneren og fikk smelta der og, ja, og pressa da, så ble det jo... Det er skiltet som er da, ja. Men den, altså Stetti, hvor kommer det fra? Du vet du, tidlig 90-tallet, eller 80-tallet faktisk, så hadde jeg et eget lakkeringsverste. Det hadde jeg i litt over 10 år. Og da måtte jeg ha et firmanavn. Og jeg heter jo Steinar Tuholt. Og da ble det Stetti, var det. Det er jo litt tøft da, vet du. Ja, det er noe, ja, det er noe sånn, ja. så det har hunget med meg hele tiden, hele livet da, egentlig. Ja, ja, kjempeartig, ja. Ja, Steinar, vi snakket litt om baklys og vinge og skjerm og... Ja, ja. Vi kan jo fortsette her nå, det kan vi bra. Ja. Vi kan starte med vingen, tror jeg. Den har jeg laget selv. Og så må den jo ha en funksjon, ikke sant? Så jeg brukte utregningsmatrisen til hovedvengen på Cessna. For den har jo bra oppdrift, ja, ja. Sant? Ja, ja. Så snudde jeg den opp ned, ja, for da har vi downforce. Ja, da har vi marktrykket i forholdsvis lav fart, for Cessna den lette jo med en gang den, vet du. Ja. Så har jeg lagt inn bremselys her. Det gjorde jeg likens. På 90-tallet, på en gammel... Ja, så det brukte jeg på en gammel Corvette jeg hadde på 90-tallet. Men da var det jo LED, vet du. Da var det lysdioda som du punktet bort igjen av printplata. Ja. Men sånn, for nysgjerrighetsskyld, ja. Det var ikke noe krav om at du også måtte ha bremslys i selve lykten nå? Jo, det er det. Så det er det, ja. Ja, det var bare lykken vi står i nå, at vi ikke ser det. Ja, det er det. Så det er det. Ja. Men jeg hadde jo laget mine egne lys, vet du. Ja, det stemmer, ja. Så dem, og karosseriet var jo laget til de lysene. Men så fant jeg ut at det var litt frem og tilbake med reglene. Så jeg fant ut at det er jo pynten på bilen, da. Ja, absolutt. Ja. Så da ble det originale lys. Men dem var jo litt annerledes her. Så jeg fikk ikke lukta inn i hølet. Så jeg måtte sprette opp hele skjermen her. Begynn på nytt, da. Begynn på nytt, ja. Ja, akkurat. Så det å... Og... Du så ikke mørkt på det, du? Nei, jeg var da 3 måneder ekstra. På grunn av det, ja. Og da måtte du ut mye med skjermen, da? Jeg måtte ut 2 centimeter på hver sky. Ja. For å få det til igjen igjen her. Ja. Ja. Så jeg fikk ingen løft, da. Så måtte jeg flytte opp, da, for det var litt smalere, ja. Og da måtte jeg da forplante seg nedover her, da. Det ble nye griller, og så videre, så det ble mye arbeid da, for å få det til, men det ble på til slutt. Det er veldig realt at de drakker sånn i bakgrunnen. Ja, det er det. Ja. Ja, det er flott, det. Sånn som Exos og den biten der i forhold til støy, godkjenning, ja. Sånne ting. Da. Veldig viktig, ja. At den har, tunga og bent i munnen. Når det gjelder regler og sånne ting. Så da, når jeg holdt på med Exos-anlegget, så var det jo kunsten å få til lyden. Men så måtte jeg begynne å se på kravene, lydkravene. Og da hadde jeg testturer på Værnes flystasjon. Ja. Og så sette jeg opp mikrofon, da, som målestøy da, selvfølgelig. Og så kjørte testrunder der og justert sånn at jeg kom meg ned under. Det er kravet som staten har da. Ja. Hvordan er det i forhold til katalysator og sånn da? Der og kjøpte jo katalysatorer, jeg regnet med. Ja, altså, da brukte jeg de katalysatorene som var fra snuserien, ja, altså motoren. Ja. Så jeg brukte dem, og dem bruker jeg som lyddemper. Ja, du bruker dem til det, ja. Ja, akkurat. Så i utgangspunktet på et amatørbygd kjøretøy i Norge, så har ikke de noe spesielle avgasskrav.
noe annet enn at jeg skal ikke ryke av en og sånn og sånn. Sant? Men jeg synes det var litt greit å ha katalysatoren, for at, ja, jo, jeg må jo tenke litt fremover da. Litt rann. Ja, må det. Så mye, men litt. Ja, litt. Det er jo fossilbil. Ja, det er det. Ja, absolutt. Ligger i ordet, det. Ja, jeg gjør det, ja. Jeg tenker rundt her med, er det noen regler i forhold til hvor mange hester man kan ha på et amatørbygg? Ja. Ja, det er det, ja. Så da er 20 kilowatt per 100 kilo, som er maksen, ja, som du kan få, ja. Så det er 20 kilowatt da per 100 kilo, ja. Per 100 kilo, ja. Så det blir ganger 1,36. Ja, ja, sånn cirka, ja. Så, men jeg er jo langt innenfor, ja, for bilen er litt over 1800 kilo, og så har jeg jo vanlig sugemotor. Men, og da har jeg kunnet sprute opp den mye da, for å liksom komme opp i grinsa, men det er ikke det som er poenget mitt. Det er krusinga, og så er det det, vet du. Det er mange som spør om hvor fort den går. Ja, ja. Og svaret mitt, det er helt gratis å kjøre fartsgrinsa. Stemmer, stemmer. Det er det. Ja, det er det. Gearbox, jeg spør, ja, jeg. Ja, ja. Gearbox. Det er fra 8. Men jeg tenker på selv, nå var jeg dårlig på å formulere meg, men jeg tenker på selve... Ja. Ja, er det manuelt, eller er det en automat, eller hva? Det er en automat, ja. Tiptronic. Ja, ok. Ja, første generasjon. Også, men så er det jo skjoldtinga. Jeg har jo da selvfølgelig da, da de hendlene, jeg har jo trykknappa da. Ja. Men du skal jo få den der boksen i gir over, vet du. Og det er ikke så veldig som mange som vet, men jeg bruker det utstyret, Paravan, som er i handicap-bilene. Ja, for de får jo ikke å gire og litt sånt, så de har jo egne trykknapper, ja, så jeg har brukt deres system. Ja. Så det er en handicap-bil, da. Ja, det er jo, ja, det også. Jeg er jo snart handicap, jeg er jo dinosaur selv. Gjør på meg, fossil. Ja, ja. Nei, men det er bra. Ja. Da sier jeg tusen takk for praten, jo, Stenar. Det er kjempeartig. Vi har jo kunnet prate om mye lenger, da. Ja, da. Ja, da. Men det er jo begrenset hvor lenge folk skal se for å stå på, ja, altså, to fossilkanja. Ja, ja, det er sant. Så takk for praten. Ja, kjempefint. Hyggelig. Ok, hei. Da ser det ut som Stjørdal Motorshow begynner å nå slutten i dag. Hvordan har herre vært for en sånn, du er jo trønder, så du ser jo herre med litt andre øyne enn oss, kanskje? Du vet det, du aner ikke hva for en skaptrønder du har ved siden av deg her, altså. Jeg elsker jo regionen her, jeg prøver å dra hit så mye som mulig. Det sier jeg jo ikke bare fordi at jeg har fått beskjed om det, men det, jeg liker meg godt oppi her. Er her noen ganger i året, og av ulike årsaker, men jeg har hatt barn som har studert her og sånn, så jeg har vært mye her oppe. Nei, akkurat dette her, Stjørdal Motorshow, det er 3 år nå. Det blir jo bare bedre og bedre. Gutta får jo biler som vi masse vi ikke har sett før. Og det er jo nesten ikke den samme bilen 2 år på rad. Så dette her er jo altså en reise av de sjeldne. Å bare gå og kose seg. Og folk som kommer inn her og har satt av 3 timer, skjønner jeg ikke at det får med seg noen verdens ting. For vi har gått rundt her i 2 dager nå, fra morgen til kveld, og sett så mye fint, og møtt så mye hyggelige folk. Og det som jeg er så glad for, er at det er ganske mye jenter som er engasjert, både i motorsport og lakkering og bil generelt. Det setter vi pris på. Den variasjonen er jo ganske, det er jo den som er så fin. Variasjonen her er jo helt hysterisk, og jeg trodde liksom at ja, det er Ferrarier, og det er Lamborghinier, og det er 13 på dusina, veldig mye, men så dukker opp noen små perler, og særlig jeg som er glad i litt sånne vintage og gamle ting, jeg dukker opp noen fine gamle greier som jeg plutselig husker fra jeg var liten, og så, og folk er veldig gode til å bygge bil, de legger ned sykt mye tid. Og bygger og får det, alt å virke og får det så bra. Da regner jeg med at du har fått med den her ladaen som sto oppe i hjørnet til Valdres gatebil. Om jeg har. Ja. Altså, det står 2 fine ladaer oppe på Valdres gatebil. Og den ene med luftfjærer, en gul en som har gått 70 000, en gammel gubbe som har hatt. Jeg husker jeg reparerte sånne da jeg hadde drevet verste selv. Helvetes vanskelige platerere med blaut og merkelig og tjukke. Og grillen veier jo 70 kilo bare den, for det er jo støpt. Det er jo ikke noe tynt blekk. Og så er det en som er noe mer patinert som står ved siden av der, men med en jævla motor. Det fascinerende med den ladaen er jo det at den er jo bygd på en Fiat 124.
Men jeg vet ikke om du var klar over funfakten at det er 800 såkalte oppgraderinger på Ladaen kontra Fiaten. Hvor er dem? Ja, ja, hvor er dem? Er det ekstra mange hakk i brekket, eller er det for altså, noe særlig mer primitivt enn den Ladaen skal du jo lete lenge etter. Så da lurer jeg på, den 124, hva var det på den i det hele tatt? Det er jo italiensk spagetti da. Ja, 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 det var spagetti. Nei, jeg vet jo det at det var 128 oppdateringer, ja. Fy faen. Det må jeg si. Men hva tenker du? Du har jo kontakt. Du har jo vært speaker her nå i helga. Har du intervjuet den menige mann om hva de syns? Ja, ja. Snakket masse med menige mann. Mye sånne podcastfølgere som har kommet hit, for dere vi har sagt det på podcasten. Og folk er veldig, veldig fornøyde. Altså. Du så jo også det når vi skulle stemmes her. Nå må han prate. Nå skal vi starte opp en Ferrari her som siste bilen. Nå ble jeg litt lyd på høytaleren her, for han har gitt gispans her nå til å få fyret en Ferrari. Så kanskje det blir noe fyring snart. Jeg regner med, du går jo på diet, ser jeg. Det er cola uten sukker. Ja, jeg har gått på twist-dieten. Jeg har spist noe som jeg har helt sånn teppebelagt inni kjeften her. Twist-dieten er ikke helt innenfor. Trøndelag kaller vi her for, har du spist sponplate til frokost? Ja, nei. Det er knekkebrød da. Ja, ja. Nei, jeg har spist god mat her. Jeg har hygget meg noe voldsomt her på Stav. Jeg var i Trondheim før jeg kom hit og vært og kost meg på Solsiden og vært og kost meg på Britannia. Og jeg hygger meg når jeg er her oppe. Nye Britannia har jo blitt helt utrolig. Ja, det er helt fantastisk. Og det maten der og det folka der og sånt. Så trønderne, de går rett inn hjem til Skaptrønderen? Absolutt, absolutt. Og dere har jo noe brygg her oppe også, så jeg tror hvis det hadde vært polstreik her, er det ingen som hadde merket. Nei, men da sier jeg tusen takk for praten her, Geir. Jeg håper jeg får lov å komme tilbake neste år. Du har fått dispens. Thank you.